Mitt navn er Merete, og jeg kommer fra Byneset og Leinstrand menighet, som er litt sør utenfor Trondheim. Og nå er du her på Ungdomstinget. Ja. Og hva er det du, i løpet av den første dagen her nå da, hva er det du sitter igjen med? Hva er det som skjer her egentlig? Her snakker vi om trosopplæringa i kirka, og hvordan vi ønsker at den skal være, og hvordan den er nå, og hva vi egentlig hva vi ønsker å forbedre da, av det som allerede er, for det er veldig mye bra, men så er det kanskje noe som trenger litt forbedring og noe som trenger litt endring. Så er det hvordan vi vil ha kirka fremover. Hvordan vil du ha kirka fremover? Jeg vil ha en åpen kirke som er for alle, og som, der hvor alle kan føle et fellesskap sammen. Da. Og der hvor vi føler at vi kan komme uansett hvordan livssituasjonen man er i, og hvordan så egentlig hvordan som helst man ønsker å komme til kirka. Da. At man kan komme til kirka samme hva det er, om det er sorg, eller om det er glede, eller om det er for å utforske, eller altså, at det er åpent for alt. Men hvis det er en ungdom som tenker at nå har jeg behov for å treffe noen, snakke med noen, og kanskje jeg skal høre i kirka, hva gjør han da egentlig? Jeg tenker at da må man oppsøke kirka, ta kontakt med kirka, eller altså, finne noen som er i kirka, eller noen som jobber i menigheten, eller i prostiet, eller noen, altså, noen som kan kjenne kirka, eller noen som er ansatt i kirka, for eksempel, eller tillitsvalgte, menighetsråd, eller forskjellige utvalg. Jeg forstår det sånn som at du er representant i menighetsrådet. Det samme. Hvordan har du blitt det? Har du blitt valgt, eller? Først så ble jeg spurt om å sitte i barne- og ungdomsutvalg når jeg var konfirmant, og det ønsket jeg, for at jeg ville være en stemme for ungdom da. Og så videre ble jeg spurt om å sitte i menighetsråd, og da ble jeg valgt inn i menighetsrådet, og har sittet to perioder i menighetsråd. Jeg har jo i tillegg da vært leder, og det er jo veldig artig å være leder så ung, for at, da var jeg ikke særlig gammel. Og det er jo også veldig nyttig erfaring, og det er også veldig artig å ha på en måte bidratt med det jeg kan da, for ungdommen. Hvorfor er det viktig at ungdom er til stede og er representert i menighetsrådene? Fordi at det er en veldig stor andel av eldre, og altså, de som sitter i rådene som regel er enten eldre eller pensjonister også. Da. Og da er det viktig at ungdommen får sin stemme i menighetsrådet for å rett og slett føre hva menigheten skal gjøre, gjerne for den aldersgruppa da. For det er veldig mye som skjer for barn, men så er det kanskje litt som er glemt for ungdom da. Det er jo veldig mange som konfirmerer seg, men så forsvinner de kanskje litt etterpå. Har du noen tanker om, kan kirka være et sted for etterkonfirmanten? Ja, det er jo litt sånn, altså, det er jo litt forskjellig sånn. Når man er ferdig konfirmert, så tenker man at ja, nå er man ferdig med kirka, kirka er ikke noe mer for deg, men da er det veldig mye man kan gjøre. Man kan jo ha forskjellige ungdomsklubber, eller altså, forskjellige ungdomsgrupper for eksempel, og mye sånn som man kan finne på sammen med dem som man har konfirmert seg med, eller som er litt eldre, eller altså, som er unge voksne da, rett og slett. Da er det jo for eksempel finne på noen aktiviteter, eller ha lavterskeltilbud for samtaler eller middager, og samles som et fellesskap da. For jeg tror kanskje det er den som mangler den fellesskapet i lag etter konfirmantia. Kirkene står jo rundt omkring, og representerer jo kanskje en slags trygghet for mange. Men kanskje vi går ikke så ofte inn i dem. Kunne kirka gjort noe for å ha fått ungdom til å komme litt mer inn? Kanskje en sånn åpen kirkemulighet da, at kirka faktisk er åpen for at man kan komme, enten bare for å sitte eller tenne lys, eller være sammen med noen andre som er der, og altså kanskje litt sånn, ja, en åpen kirkemulighet da, at kirka er åpen på torsdager for eksempel, eller tirsdager, og til mulighet for å komme mellom et tidspunkt da. Kanskje da man vil trekke litt til kirka for å rett og slett møtes da. Nå er det jo veldig sånn utrygge tider med krig i Europa. Når det skjer sånne ting, da har jo kanskje ungdom spesielt behov for å prate.
kunne kirka vært litt mer på banen for å vært et sånn samtale, et samtalerom eller et rom for å fått lufta seg litt der? Ja, det tror jeg absolutt at man kunne. Altså, jeg tror nok at også hvis man ønsker å ta kontakt med for eksempel presten eller noen som jobber der, så vil de nok snakke med deg og være åpen for det. Og jeg tror at vi selv også må ta litt kontakt og si at hei, jeg har behov for å snakke, jeg har behov for å møte noen som kan høre på meg. Og da tror jeg også at vi kan ta kontakt selv, men kirka kan også være åpen for det.